screen mode. Jeg følger Line sitt eksempel. Snakker på norsk, presenterer på engelsk. Jeg skal snakke litt om fjernmåling. Det er det jeg holder på med i min doktorgrad, blant annet. Og så har jeg kalt på norsk altså digitale laboratorier for fysiske forhold og fisk. Og så beklager Torbjørn, det står bare fisk, men det er også andre ting. Det skal jeg komme litt tilbake til. Men fisk betyr jo mye for oss da. Og fysiske forhold betyr jo alt for oss. Så det. Hva er fjernmåling? Spør dere selv. Og det skal jeg svare på nå. Her er et lite sitat fra Wikipedia, litt gjort om, men jeg visste ikke hvordan jeg skulle få til å liksom referere det hvis jeg har gjort om litt på det. Men det er da at du samler inn informasjon om objekter og fenomener uten at du er i kontakt med disse objektene eller fenomenene. Så det er i bunn og grunn fjernmåling. Og hvorfor jobber vi med fjernmåling i Hydrocen? Da har jeg satt opp noen sånne buzzwords her. Big data. I dag så har vi mye mer kapasitet til å gjøre større analyser, og det gjør at analyse av fjernmålingsdata er mye lettere i dag enn det var før i tida. Så det har gjort det lettere for oss å jobbe med det her. Og så har jeg skrevet digital twin, som også er en slags buzzword. Hvordan kan man på en måte replikere et system som man da er i stand til å manipulere akkurat som man vil? Det er viktig å jobbe med. Fjernmåling har mange nedslagsfelt. Vi kan bruke det til veldig mye forskjellig. Og så er det en veldig effektiv måte å samle inn store mengder data på. Skal vi se litt nærmere på. Ulike teknologier som vi jobber med i Hydrocen. Jeg har satt opp fire kategorier her. Øverst til venstre ser dere satellitt. Vi har ESA, altså det europeiske European Space Agency. De sender stadig vekk opp nye satellitter, og de satellittene her samler inn store mengder data og ulike typer data. Du har de Sentinel-satellittene som samler inn, altså først og fremst er det jo foto. Da får du et bilde med, der hver piksel har en verdi. Men i tillegg i de her fotografiene så har du også spektrale data som på en måte gir ekstra informasjon om hva det er satelliten treffer når den registrerer bakken da. Og så har jeg satt opp et lite sånn kalendertegn der. Det er jo det at satellittdata samles inn over tid. Man får gjentagende bilder og ekstra informasjon over tid, som gjør det her veldig verdifullt å analysere. Så hvis dere ser her, så bare for å forklare, så er her bakken, og her har du vannoverflata. Og det man ser når man ser på satellittdataen, er at den registrerer alt på bakken, men den registrerer ingenting under vannoverflata. Og det er en vesentlig ting da. Så hvis vi går til neste kategori, som er LIDAR, eller laserdata, som man samler inn stort sett ved hjelp av fly, der man fester en laser på flyet og flyr over området, den har muligheten til å skanne land, men også vann, hvis man bruker en annen frekvens, som er da en grønn laser, så når man bunnen av elva. Men med en rød laser, så når man bare bakken og vannoverflata. I dag så foregår det en storstilt kartlegging av hele Norge med rød laserdata, som betyr at snart så vil hele Norge være dekt av en punktsky. Og det her er fritt tilgjengelig for alle sammen. I tillegg så er det har det vært noen innsamlinger av grønne laserdata, blant annet NVE har samlet inn grønne laserdata. Disse ligger også tilgjengelig på høydedata.no. Der kan alle som vil gå inn og laste ned data og jobbe med disse. Så det er litt av det jeg jobber med i doktorgraden min da. Så det er moro. Gratis tilgjengelig data som vi kan bruke. Og så bruker vi også drone.
Som dere ser, kartlegger bakken, men ikke under vann, som er en vesentlig greie. Også i tillegg så har vi jo sonar og ekkolodd som vi kan feste på båt, og da får vi rett og slett elvebunn også. Og hvorfor snakker jeg om elvebunn? Det er fordi stort sett det vi gjør er å jobbe med elve. Og hva, når vi da har fått på plass en god terrengmodell i våre elve, så er det mye forskjellig vi kan gjøre. Så klart, det handler mye om kartlegging, men det å få en oversikt over elvene våre i både tid og rom, og det å sette opp digitale terrengmodeller, det er jo det vi jobber mye med. Og det som er hovedfokuset er jo den hydrodynamiske analysen, der du har en terrengmodell, du kan kjøre inn vann og analysere hva som skjer i elva på ulike vannføringer. Og så er vi ute etter å liksom koble det her hydrodynamiske analysene til det større bildet som kan være folk og økologi og hydrologi og hydraulikk og diverse. Det er et bilde fra et studie som vi gjør i Lågen. Der du ser to elver som kommer inn. Her er Lågen, altså Gudbrandsdalslågen, og Otta. Og det du ser her er vannhastigheten. Jo lysere, jo større. Så ser du her at det er et relativt komplekst system i akkurat i samløp her, og det er veldig interessant, fordi Lågen og Otta da er to litt forskjellige elver. Så jeg har sagt, det digitale laboratoriet, som da skal være et alternativ til det fysiske, det vassdragslabben, men at vi gjør den digital. Og for å komme dit, så må vi jo da rett og slett gå fra disse punktskyene, som er basert på terrenget og scanning av det, opp til de 3D-modellene som vi bruker da, som input til hydrodynamiske modeller. Og når vi har fått på plass dem, så kan vi begynne å jobbe med miljødesign og andre ting. Og da jobbe med både fisk og bunndyr og annet. Turisme, kajakk og elvebruk på den måten. Vi kan jobbe med sedimentproblematikk, som mange av dere vet, og liksom klimaendringsutfordringer gjennom for eksempel hydrologi og sånt da. Og så skal jeg vise dere tre eksempel fra min doktorgrad, eller fra noe vi jobber med i arbeidspakke 4, men også i min doktorgrad da. Og dette er eksempel 1. Det er fra Lågen, som jeg visste i sted, der Otta og Lågen møtes. Her har vi brukt et grønn laserdatasett fra NVE, som ligger tilgjengelig på høydedata.no. Der har de skannet området med grønn laser, og så har de supplert med ekkolodd, der det er for djupt til rett og slett at laseren kan nå inn. Men det betyr at vi har et kjempedetaljert elvebunn, terrengdatasett fra elvebunn som er meget, meget godt, og vi kan gjøre veldig detaljerte hydrodynamiske analyser. Så det vi har gjort her, vi har koblet disse hydrodynamiske analysene til observasjoner av harr, grayling. Og der man ser at harren oppholder seg i større grad enn i andre områder, så har vi analysert hva kjennetegner de områdene når det gjelder fysiske forhold. Da. Det har vi sett på. Og så har vi sett på hva er denne endringen mellom sesonger. Og så har vi også i det området her analysert hva som skjer ved en eventuell vannkraftutbygging. Og hvordan det vil påvirke de fysiske forholdene som, i de områdene som har oppholdt seg. Det andre eksempelet er at vi jobber i NEA, som er elv her i Trøndelag. Her har vi faktisk selv betalt for grønn laserdatainnsamling. Og basert på de grønne laserdataene, så har vi laget en hydrodynamisk modell og sett på terskelendring og terskelfjerning. Hva skjer med det vanndekte arealet hvis man fjerner tersklene? Og hvis dere ser på bildet her, så er det vanndekte arealet går sånn cirka hit og hit. Men hvis vi da fjerner den terskelen her, så vil du jo få et mindre vanndekt areal. Og så har våre gode venner i NINA tatt de her resultatene fra modellen vår, og så har de laget fotoscenarier, der de rett og slett har redusert det vanndekte arealet sånn fotorealistisk, og så har de spurt folk i nærmiljøet, turister og lokale folk, hva tenker dere om hvis det da blir fjernet av terskelene, så vil du få en liten endring i elva,
det greit eller det ikke greit? Satt på spissen. For at hvis man fjerner tersklene, så kan det potensielt bli bedre forhold for fisk. Men blir det da bedre forhold for mennesker? Og så det siste prosjektet jeg tenkte å vise, der ville ikke jeg vise noen resultater. Av frykt for hva som kommer til å skje med det som vi har planer for. Men det vi holder på med, da, det å sammenligne forskjellige typer teknologier. Grønn laser, rød laser, dronekartlegging og en terrestrisk laser da, som skanner liksom, et område som vi bruker som en slags fasit. Da. Så sammenligner du ulike. Hvem gjengir terrenget på best mulig måte? Og er det greit med en litt grovere skala eller finere skala? Så liksom en slags optimalisering av ressursbruk da. Så det jobber vi også med. Ja, jeg tror det var det altså. Her et bilde fra NEA, litt lengre oppe i systemet. Det var der det snakket om terskelfjerning. Så her ser dere at det her er vel en vanlig vannføring i elva, ganske langt oppe i systemet da. Så det her er etter regulering, så hvem vet hvordan det var før, men mest sannsynlig så var det kanskje litt mer vatten og litt mer vanndekt da. Yes, takk!